Mitt navn Marie Aalen, og jeg jobber til daglig på Rosenhoff voksenopplæringssenter, og da jobber jeg med vanlig norskundervisning. Men jeg har lyst til å vise dere i dag to læremidler vi har på kunnskap.no, som har spesielt fokus på det å lære bort eller undervise i litterære sjangere for elever som har et middels nivå i norsk, for eksempel fra B1 til B2-nivå eller A2 til B2-nivå. Og det kan jo være forskjellige elevgrupper som skal lære seg om litterære sjangere. Det kan være ungdom eller voksne som skal ta grunnskoleeksamen, og det kan være ungdom eller voksne som er på videregående skole og skal ta norskeksamen. Og noen av disse elevene som går på videregående skole, de har såkalt kort botid, det vil si at de har vært jeg tror mindre enn 6 år i Norge, og derfor kreves det ikke at de har de samme norskkunnskapene som vanlige norske elever, men de får et litt enklere pensum, og vi har i hvert fall tilrettelagt for et litt enklere pensum i norsk for de elevene. Men jeg har også lyst til å vise dere en annen ressurs, og det er det som ligger i Norsk pluss ungdom. Og der har vi 4 nivåer, og på nivå 3 så har jeg laget noen kapitler som handler om litterære sjangere, som er litt lettere enn det som vi finner i ganske store kurset som heter Norsk botid, kort botid, unnskyld, som heter Kort botid, og som er laget av en annen forfatter, en lærer som jobber i videregående skole. Ja, så da skal jeg vise dere disse to læremidlene og håpe at dere kan bli litt inspirert til å bruke dem. Skal jeg først dele med lyd, og så skal jeg gå inn her, hvor jeg skal bruke den, og der kan vi se læremidlet. Det første læremidlet som dere ser her, det er det som er nivå 3 i kurset Norsk pluss ungdom. Det andre kurset som jeg skal vise dere etterpå, det er det som jeg nevnte, som heter Norsk pluss kort botid. Norsk pluss kort botid har mange kapitler. Delvis handler det om flerspråklighet. Det handler om ulike sjangere i skjønnlitteratur. Det handler også om argumenterende tekst, og på et nivå hvor de elevene skal lære veldig mange begreper som blir brukt i videregående skole. Og så ligger det også en ekstra ressurs i grammatikk, fordi vi vet at mange av de elevene som er kommet inn i videregående skole, de har fortsatt litt å gå på når det gjelder å skrive riktig, så de trenger riktig norsk, så de trenger å få et påfyll i grammatikk også. Dette er liksom det høyeste nivået vi har i norsk som andrespråk, men på nivå 3 i ressursen Norsk pluss ungdom, så er det litt enklere, litt mer illustrasjoner og litt enklere framstilling av de litterære sjangrene. Dere ser her at det er nivå 3, og under her så ligger da vårt kurs Norsk pluss ungdom nivå 1, som er A1-nivået, og også da nivå 2, som er A2-nivået. Og så har vi da nivå 3, som er på B1-nivå. Og etter at vi har gjennomgått noe om argumenterende tekst her også, og tar opp diskusjonen rundt mobil i skolen og nettvett, så presenterer vi de litterære sjangrene, eventyr, dyreeventyr, så folkeeventyr, så lyrikk med 2 kapitler, poplyrikk, tradisjonell lyrikk, og så noveller og litterære virkemidler. Og jeg synes det har vært veldig gøy å jobbe med disse kapitlene og legge inn korte, enkle tekster hvor de kan bli kjent med både norske og også utenlandske eventyr. Og det vi starter med når vi jobber med eventyr, er at vi
rett og slett snakke først om hva et eventyr? Har du hørt et eventyr? Og så presenterer noen kjente figurer i norske eventyr, men også i utlandske eventyr. Og som dere ser her, så det først, dette kommer vi tilbake til i løpet av kapitlet. Ei myrsnipe. Myrsnipa, som vi kjenner til fra et norsk eventyr. Var dette? Et esel, en geitebukk, en rev, en bjørn, et troll, en skilpadde og en hare. Dere vil snart se hvilke eventyr disse dyrene eller figurene hører til i. Først kan vi da veldig enkelt bli kjent med dem ved å høre lyden og se ordet skrevet. Det en såkalt bildeordbankside, hvor de kan øve litt med det, litt på det først. Sette ordene på riktig plass. Skilpadde ikke nødvendigvis et ord som man har støtt på tidligere. Her kan vi øve på det, både å lese det og også skrive det inn. Dere hører at bokstavene blir opplest når vi skriver det, og det også en funksjon da i dette læremidlet Norsk pluss ungdom, at vi kan sjekke fasiten ved hjelp av den grønne haken. Ah, jeg har skrevet det feil, jeg skulle skrive det med jeg skulle skrive det med artikkel, det hadde jeg ikke gjort. Så når jeg gjør det feil, så får jeg en tilbakemelding på det, så kan jeg sjekke fasiten. Og så kan jeg også gjøre alt sammen en gang til ved å klikke på denne pilen. Da må jeg også slette svarene. Så først får vi en presentasjon av disse figurene, og så presenterer vi det første eventyret, som jeg synes veldig morsomt. Hvor det jo egentlig da et dyreventyr, som dere ser, en fabel som man skal lære av hvorfor bjørnen har kort hale. Og den lest inn. Bjørnen møtte en gang reven, som kom luskende med noe fisk han hadde stjålet. Og så det også ordforklaringer. Luske var det. Og så det spørsmål til eventyret. Så dere kan lese det høyt i klassen, og dere kan la elevene snakke om eventyret to og to sammen, og de kan skrive svar. Og så får vi da også en bearbeiding av dette eventyret, hvor de skal kjenne det så godt at de kan velge riktige ord. Bjørnen møtte en gang. Hvem var det? Reven. Disse oppgavene skal sikre at elevene virkelig leser teksten, og få med seg innholdet. Kommer luskene med noe, hva da? Noe fisk. Så det da en oppgave hvor vi bearbeider og lærer vokabularet i eventyret. Og så det en rett feil oppgave, hvor de skal også huske hva som skjedde. Var det fisk? Bjørnen, var det bjørnen som hadde stjålet fisk? Nei, det var jo reven. Hva var det reven sa, og så videre. Så det også en måte å repetere innholdet i eventyret. Og så det det første eventyret. Og så vil jeg gjerne fortelle om dette eventyret, som et originalt eventyr fra Etiopia. Jeg hadde en etiopisk elev som etter at vi hadde jobbet med eventyr, eller mens vi jobbet med eventyr, skrev dette eventyret, som handler om hunden, geita og esle. Og det ikke så veldig gammelt, fordi det handler om at disse tre dyrene skal ta bussen. Men det veldig morsomt, og har en god en veldig morsom slutt, fordi det forklarer som dyreeventyrene gjorde i gamle dager, hvorfor dyr som de eller hvorfor ting som de som de er. Eventyret forklarer hvorfor hunder løper etter busser, geiter løper bort fra busser, og esler ikke beveger seg. Veldig morsomt eventyr. Og det jo litt gøy å kunne ha eventyr fra flere land. Så jobber vi med det, og så jobber vi med forskjellige adjektiv som passer sammen med ulike dyr. Og det kan jo være forskjellig i forskjellige land. Nå hørte vi om hvordan esler nemlig sta som et esel. Og så har vi i norsk tradisjon andre uttrykk, med andre adjektiv, trofast som en hund. Det litt morsomt og veldig enkelt å kunne lære seg disse uttrykkene, og se om det paralleller eller annerledes adjektiv som satt sammen med ulike dyr i elevenes hjemland.
Og så har vi eventyr om haren og skilpadda, som jeg tror kjent i veldig mange land. Og på samme måte så jobber vi gjennom disse eventyrene, og også har vi eventyrene om Bukkene Bruse, som lest inn på en levende måte, og som jeg alltid synes det veldig morsomt å ta for meg med elever, enten det voksenopplæringen, eller det i videregående eller grunnskole, fordi det veldig gøy å dramatisere Bukkene Bruse. Man kan lese dette eventyret og ha en tynn stemme for den lille bukken, og en middel stemme for den mellomstore bukken, og en kraftig stemme for den store bukken, og så kan man lage en veldig skummel stemme med trollet, og vi kan også spille eventyret i klasserommet, hvor bordet en bro, og hvor man tripper inn. Og det tror jeg en veldig morsom måte å tilegne seg eventyr på. Og på samme måte jobbe med vokabularet, og så kan vi ha en skriveoppgave her, hvor elevene skriver forteller sitt eget eventyr eller fabel. Og liksom det i Norsk Pluss Ungdom, så det sånn at man kan ha en oppsummering på slutten av siden. Hva egentlig et dyreeventyr, og hva en fabel? Dette står i innledningen. Kan de disse eventyrene? Og til slutt så kan de se på resultatsiden. Kan de se på, og læreren kan se hvor hva som blitt gjort riktig. Meningen her at de skal gjøre alt 100%, fordi siden vi har fasit, så kan vi ha mulighet til å rette opp feilene hvis vi gjør feil. Så det det første kapitlet, som jeg tror veldig morsomt og lett tilgjengelig for elever, fordi tekstene nok så korte og varierte. Så skal jeg gå ned og se på neste kapittel. Jeg tror det kan være litt gøy å vite hvilke eventyr vi har med oss her. Folkeeventyr. Det da litt lengre eventyr, og det klassiske eventyret på norsk jo eventyrene om Askeladden. Som dere ser her, vi kommer til en innholdsfortegnelse først, og vi kan gå direkte inn på den. Og vi har da Askeladden som kapp åt med trollet. Med en gammel illustrasjon. Dette et mye lengre eventyr. Og så jobber vi videre med ord til det eventyret. Så jobber vi med en gjenfortelling. Her skal vi sette setningene i riktig rekkefølge. Hva var det som skjedde først? Hva skjedde så? Skal vi se. Det første var at den eldste sønnen går ut for å hogge skogen. Ikke sant? Og så kommer den andre, og så kommer den tredje, og så var det historien med trollet. Og da det jo kjempefint om elever kan lese eventyret så godt at de klarer å gjenfortelle dette eventyret, både i klassen og hjemme. Og det gir en fin muntlig trening. Så har vi en del sånn om folkeeventyret. Hva egentlig et folkeeventyr? Det skrevet av en forfatter? Nei, det noe som blitt hentet opp og skrevet ned. Ikke sant, av Asbjørnsen og Moe, og i andre land også skrevet ned at folkeeventyret kommer fra dypet av folket. Og så videre så har jeg fått inn også et veldig interessant, autentisk indisk eventyr, fordi jeg studerte hindi for noen år siden, og i India så det en veldig rik eventyrkultur, og det et langt eventyr om Akbar og Birbal, som en klassiker innenfor indisk eventyrkunst, som handler om en konge som har en veldig klok tjener. Og det også en moral i dette eventyret, som har å gjøre med at man skal lære seg å være modig, klok og ærlig. Men det som så morsomt med dette eventyret, det vakreste barn i verden, som handler om at enhver kvinne vil synes at sitt barn det vakreste i verden, uansett hvor fattig eller ikke pent et barn så har dette eventyret en parallell til et norsk folkeeventyr, nemlig enhver syns best om sitt eget barn, som et kort eventyr som dere helt sikkert kjenner. Vi har sangen også, nemlig om myrsnippa og jegeren som skyter de styggeste fuglene, mens myrsnippa synes at det de vakreste fuglene. Så her synes jeg det veldig fint å få vite at det en parallell i tankemåte gjennom norske folkeeventyr.
og indiske eventyr. Og det tror jeg kan bruke som en samtale til, til elevene. Og så har vi med elevene, så har vi det veldig morsomme eventyret Skrinet med det rare. Veldig rare eventyr egentlig, fordi det slutter på en rar måte. Hadde kalvehalen vært lengre, hadde eventyret vært lengre også. Jeg synes det veldig en morsom liten tekst. Og så ser dere, når jeg skal avslutte her, så ser jeg, gå tilbake til ressursen igjen, så kan dere se at mellom hvert kapittel så har vi noe som heter språkbruk. Og i disse kapitlene kan vi jobbe mer med språket som blir presentert i disse eventyrene. For eksempel når vi hadde eventyret om reven og bjørnen, så kom jo reven luskende. Og dette her er fenomenet med presens partisipp, luskende, smilende og så videre. Det er noe som kanskje er fint å ta opp med elevene. Det er en beskrivende, og når vi bruker det på engelsk veldig mye, smiling, på norsk bruker vi det av og til disse presens partisippformene. I dette kapitlet etter de folkeeventyrene, så tar jeg opp heller, altså det er da utdrag fra eventyret, jeg går heller og henter brønnen, jeg sa Askeladden, så jobber vi videre med når er det vi bruker heller, gjerne heller helst. Og så var det da eller når, altså i eventyret så bruker vi hele tiden da, fordi det preteritum. Da han var kommet bort til skogen, så man viser i hvilken kontekst vi bruker da i stedet for når, altså i fortellende tekster om fortid. Og så kan det være da som adverbel konjunksjon. Forskjellen mellom det, det er egentlig litt sånn B1, B2-nivå. Og så har vi sin, en repetisjon av sin eller og hennes fra det indiske eventyret. Kongen hadde fått en sønn, han var veldig stolt av sønnen sin. Og da er det jo veldig interessant også å vite at denne bruken av denne refleksive eiendomsordet, det har de også i urdu og hindi. De har det på samme måte. De bruker ordet apne, apni, og de har de samme reglene. Så hvis de har bakgrunn fra Pakistan eller India, så vil de kjenne til dette. Det samme gjelder de som har slaviske språk. De har jo også samme tenkemåten. De har et eget ord som altså, erstatter sine, så de vet reglen, og de vil gjenkjenne den. Og så er det ordstilling, og det er bestemt form av superlativ. En søt baby, det var den søteste babyen i familien. Så jeg synes det morsomt å jobbe videre med grammatiske trekkene i disse tekstene, slik at de kan beherskes av, og sånn passiv også. Og også, her har vi uregelmessige verb da, å skyte, skyter, skjøt, har skutt, hadde skutt, og preteritum, perfektum. Veldig interessant hvordan vi bruker verbet til å fortelle om noe som var før noe annet skjedde. Da jegeren hadde skutt fuglungene, gikk han tilbake til moren. Veldig interessant og spennende. Ikke alle språk har denne formen, men det er veldig viktig å kjenne til den når man skal fortelle et eventyr. Hva skjedde først? Hva skjedde etterpå? Jeg har fordelt dette her i to forskjellige kapitler, slik at i litteraturkapitlene kan man fokusere på historiene, men jeg tror at alle vil ha nytte av og også jobbe med språkbruken. Så kan jeg gå videre til å se på lyrikkapitlene, og da synes jeg også det er en veldig fin inngang til lyriske tekster, at vi bruker populærlyrikken, altså det vil si tekster i musikk. Og på den tiden, altså sangtekster, rett og slett. Og på den tiden jeg lagde dette kurset, så var jo veldig populært med, ja, det var Hakim som laget, som var veldig populær med forskjellige sanger. Han slo igjennom, og han bruker interessante litterære eller språklige virkemidler. Og det gjennomgår jeg i dette kapitlet. Han bruker språklige bilder.
Og så bruker han masse gjentagelser, og han bruker, ja her det også en liten biografi om Hakim. Dere kan da, når dere gjennomgår dette her, både vise bilder av han på å finne bilder på nettet, og så finne selvfølgelig teksten, eller unnskyld meg, finne sangen. Vi har ikke lagt inn selve sangen i læremidlet, men det veldig enkelt å få tilgang til det på nettet, slik at dere kan høre sangen. Og så det da litt om ham, og så det da nettopp vi jobber med språklige bilder. Og for eksempel da vanlige språklige bilder, ikke da unike språklige bilder, metaforer, men kjente språklige bilder i norsk. Som for eksempel å ha bein i nesa. Hva dette? Ikke gi seg, være tøff, ikke sant? Jobbe med det, og så det da en annen artist som veldig populær nå igjen, Jan Ove Ottesen. Og han har skrevet en veldig fin sang som heter ja, Bak en skyheim. Her det litt dialekt også, det kan jo være bare bra. Og her det en metafor han bruker, hvor han snakker om at barnet, når det vokser opp, det som at den flyr ut av et reir, så derfor det et bilde av reiret. Her snakker vi altså da nærmere om metaforer. Og mer om språklige bilder, da synes jeg at Lillebjørn Nilsen har et veldig fint dikt, eller sang, da, som heter Regnet en venn. Og han bruker bilder der, og det jo også da veldig, veldig aktuelt i forbindelse med Lillebjørn Nilsens død nå, at han en av de mest fantastiske norske forfattere av sanger. Og jeg synes at vi har en stor litterær skatt i all visekunst. Så han har, men altså i tillegg også da Alf Prøysens, hvor aller kjæreste Alf Prøysen, den kjente sangen og den som var en løvetann, helt fantastisk episk dikt som forteller en historie med masse bilder. En gutt eller en mann som ønsker å være en løvetann og komme nær den kvinne eller den jenta han har forelsket i. Så jeg føler liksom det nesten obligatorisk å være gjennom denne sangen, disse sangene. Og så det da, vi jobber videre med hvordan fortsetter egentlig disse setningene. Hvis jeg var nattens vind, vil jeg viske deg farvel, og så videre for å øve inn, og dere kan høre da selvfølgelig på de sangene også. Og så det da, jobber vi med personskildring, at vi oppfordrer elevene til også bruke fantasien for å beskrive andre mennesker, og her det et bilde som kan bidra til den fantasien. Og vi jobber også da med rim. Hva det som rimer? Og den som var en løvetann, får vi hjelp? Og som sto i skitt og sølevann? Altså, hva betyr rim? Her kan man på en veldig enkel måte dra ordene på plass og høre at det rimer. Den aller første løvetann som blusser bak et søppelsvann, som blir en repetisjon av teksten, men en fokus på hva rim Og så videre, rim i flere, mer bruk av rim i dikt og sanger, og da synes jeg da at denne sangen Glemte minner av Per Lillo Stenberg en helt fantastisk sang, som også bruker rimord og men dere vet at det kan komme i forskjellige systemer. Her det var og par som rimer, altså ikke enderim i hver eneste linje, men i annen hver linje. Så lærer vi oss det. Og så det også da ordforklaringer her. Og dette også en annen oppgavetype hvor man kan klikke på ordene som rimer. Sjalu, gru, nå, blå. Alt riktig. Nødvendig å gjøre dette på en enkel måte, og slik at elevene kan vise at de forstår det.
Og så fortsetter vi videre med dette diktet og snakker også om rytme. Altså dette har, denne sangen har flere vers, og jeg bruker den her til å beskrive hvordan rytmen her er, og hvordan dikt kan ha flere stavelser. Noen ganger 7 og noen ganger 8. Og at vi i norsk har trykket, vi har ikke trykk på hvert eneste ord, men vi har trykket på de viktige ordene i en setning. Det er fint å være ensom, jeg kan ta mitt liv med ro. Ingen plager meg med minner, men tenker hun på meg, man tror. Det er veldig, veldig fint å øve på denne rytmen sammen med elevene, fordi da kan de også få en hjelp til å ha riktig rytme i norsk. Og så kan vi også vise dette her, og så har vi også opp, tar vi opp, også opp sjangeren rap, hvor de også, hvor de da av og til ikke bruker enderim, det blir brukt her, men også bruker bokstavrim. Her er det veldig mange rim faktisk, ekstremt mange i dette diktet her, og det er jo da Styggen på ryggen, som er jo da også blitt et ikonisk dikt, veldig kjent. Og vi vet at mange elever også i mange land i verden bruker rap og kan ha et forhold til rap på sitt eget språk. Så det synes jeg, synes jeg da er veldig enkelt presentert her. Og så har vi også da tradisjonell lyrikk. Og her skal vi se hvilke dikt som blir tatt opp her. Her er det Til ungdommen av Nordahl Grieg, og dere vet jo at der har vi også sangen, og da kan vi koble det til Utøya. Og her er det også det å klikke på der hvor det er trykk og rytme, klikk på ordene som har trykk. Dette er løftet vårt fra bror til, fra bror til bror, skal vi se. Fra bror til bror, jeg tror faktisk fra bror til bror. Det er et veldig viktig i tradisjonelle dikt, hvor man har en fast rytme, at, og særlig i slike dikt som er veldig appellerende, og som er veldig sånn kampdikt egentlig, eller det er jo egentlig pasifistisk dikt, da, men det har et veldig, veldig insisterende rytme. Dette er løftet vårt fra bror til bror. Vi vil bli gode mot menneskenes jord. Det har en rytme som understreker innholdet i diktet, så jeg synes det er veldig viktig å vise. Og der har vi hele diktet, og vi har også da hva handler det om. Og så har vi da, ser vi nærmere på dette med hvilken rekkefølge og hvor ofte dikt, rime kommer. Er det A, B, A, B? Eller er, og er det, det kan komme da, her er det altså da ja, vi elsker, som vi ser på rytmen i. Og så ser vi på flere andre typer og morsomme dikter til Inger Hagerup, barnerim, kjempemorsom dikt også, som er gøy å jobbe med sammen med elevene. Hva slags enderim har vi her? Veldig mange forskjellige systemer. Og fortsetter videre med, skal vi se, nå, ja, Hei kakelakk, synes altså kjempemorsomt dikt, barnedikt av Inger Hagerup. Og så har vi innvendig rim, og det er jo veldig interessant. Frøken Tut tok kaka ut. Ja, vi kan si at det er, en, det er et enderim gjemt inn i setningen. Alf Prøysen igjen, og så har vi da noe man kan pugge. Men så har vi da også da moderne dikt som er uten rim. Og her er det også Inger Hagerup. Og så har vi selvfølgelig også da, skal vi se, ja, vi jobber videre med Inger Hagerup, det diktet, bokstavrim. Og da kan vi fortelle at i vikingetiden så var det jo mer vanlig med bokstavrim. Vi har jo Håvamål som brukte bokstavrim, det vil si at det var da vondt å vende, ikke sant, at det første bokstaven i hvert ord, er den samme i hvert ord med trykk, og dette finner vi også da i, som et virkemiddel i andre dikt. Jeg lå og drømte et dikt, støv, silke, spindelvev. Vi ser at hun også bruker dette virkemiddelet, og kanskje de også gjør det.
Og vi har også uttrykk, vanlige idiomatiske uttrykk i norsk, som bruker bokstavrim på rad og rekke, vær og vind. At dette det helt sikkert noe som har noe med at når man har en muntlig fortellekultur, så er det mye lettere å huske uttrykkene hvis ordene begynner på samme bokstav. Og det kanskje noe som elevene kan kjenne igjen fra sitt eget land, sitt egen diktning. Og så har vi da det berømte diktet av Rolf Jacobsen, Hys sier havet, som også har dette mangler, har ikke så mye tegnsetting og har linjeskift som skal markere pauser og så videre. Så jeg synes det også selvfølgelig også det berømte diktet Jeg ser av Sigbjørn Obstfelder, som jeg tror et veldig inspirerende dikt i forhold til at elevene kan også skrive lignende dikt. Hva ser de? Med denne her melankolske intonasjonen, hva ser du utenfor vinduet, hva ser du rundt deg i verden, veldig inspirerende dikt, som også ble skrevet da parallelt med bildeskrik. Og så her kan vi også jobbe med, hva er gjentagelsen her? Gjenta, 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 gjenta. Så her har vi altså, det har vi altså i dette kapitlet, og så mellom disse kapitlene så er det også da språkbrukkapitler som vi kan jobbe videre med. Se, da har vi kommet til det. Nei, her er det ikke språkbruk. Her er det kun de to typene lyrikk. Og så kommer vi inn på noveller. Altså grunnen til at vi ikke har romaner i dette læremidlet er selvfølgelig at romanen er alt for lang til å ha inn i en hel roman. Men gjennom novellene så viser vi også alle de litterære virkemidlene i prosa. Og det som jeg kan da, her er det først en innledning om hva som er noveller, men det som jeg kan fortelle dere her at vi har to originale noveller skrevet av en forfatter som kom fra Bosnia, som er flyktning og som er forfatter og skriver på norsk, som heter Bakir Ahmetović. Litt vanskelig å si. Og her er det en biografi om han, og han har skrevet to korte noveller som vi har publisert i dette læremidlet. Og den første novellen handler om en opplevelse som han hadde som barn under krigen i Bosnia. Og det er bare en side. Ble skudd i gaten hans, og han løper. Og det er en veldig intens novelle om det, som vi kan se har veldig sterke paralleller nå til både Ukraina-krigen og Gaza-krigen. Så han har skrevet om det, og vi går gjennom den novellen. Og så er det novelletrekk. Hva slags novelletrekk har denne? Den er kort, det er få personer med. Den starter rett i situasjonen. Man må lese litt mellom linjene. Den foregår over et kort tidsrom. Og bare det som er viktig for handlingen blir nevnt. Novellen har en overraskende slutt. Denne novellen dekker alle de karakteristikkene som finnes når det gjelder noveller, altså novelletrekk. Og så publiserer vi også en novelle han har skrevet om skuddene på Utøya. Han forteller hovedpersonen er en jente som har blitt skutt, og som også da ligger på Utøya. Og det kan være også en veldig fin inngang til, nå er det veldig lenge siden Utøya allerede, ikke sant? Og fortelle om det som skjedde der. Og her er det også da dette å sette avsnittene i riktig rekkefølge, slik at man blir, slik at man gjør seg kjent eller husker novellen. Så det er den. Og så altså to originale noveller der, som er veldig aktuelle. Han bor på Sørlandet, denne forfatteren. Og så er det til slutt, så har vi da litterære virkemidler. Altså vi går nøye inn på samtlige litterære virkemidler som man bruker i romaner. Og da ser vi at vi gjennomgår dette først. Altså man har personskildring, miljøskildring,
Bruk av historisk presens, dialog, tankereferat, page turner. Dette karakteristika ved noveller og romaner. Og her gjennomgår vi hva dette vil si. Og så har vi også faktisk da en originalskrevet ganske lang novelle som skrevet av en syrisk flyktning som gikk faktisk i min klasse og helt imponerende nok brukte en rekke litterære virkemidler når han forteller om at han og faren var arrestert i Syria. Og da ser vi, kommer vi da og leser denne novellen her. Den går over 6 sider. Den helt utrolig skrevet, og her bildet av faren. Og så ser vi her, kan vi gjenfortelle denne, den heter Uforglemmelige minner, og det som så fantastisk at da at denne mannen begynte å skrive den novellen etter at vi hadde lest og gjennomgått sangen Uforglemmelige minner, sangen av De Lillos Glemte minner. Og så plutselig kom hans glemte minner opp, og så fortalte han denne historien. Han hadde ikke egentlig orket å huske det, men han klarte ikke å la være å huske det. Og så det så utrolig at denne novellen inneholder alle de virkemidlene som vi har i en roman. Vi har mye forskjellig personskildring. Vi har metaforer. Han snakket som en foss. Altså, og så har vi somsetninger, submisjoner. Så har vi, altså her det litt grammatikk også. Her det som sagt posisjonsskildring, miljøskildring. Han har masse dialog. Og han har, og vi kan jobbe videre med dialog. Jeg blir ikke helt ferdig det til. Tror jeg tankereferat. Jeg synes at det rett og slett fortsatt blir jeg berørt av å tenke på denne novellen. Og så har vi da at elevene kan selv tenke på hvordan kan man fortsette en novelle hvis du har en begynnelse. Dette faktisk en liten tekst tatt av en russisk forfatter. Broren min slapp ut av fengsel, kom hjem og sa, mamma, gi meg 5000 kroner. Jeg vil begynne på nytt. Mamma ga broren min pengene mens hun så med håp i øynene. En liten innledning. Kan de diskutere seg fram til eller fantasere seg fram til hva som skjedde videre. Dette en autentisk innledning. Så her lærer vi om læremidlene, om virkemidlene. Så jeg tror at dette kan være et veldig, veldig engasjerende kapitler å bruke hvis du skal lære om litterære sjangre og litterære virkemidler. Så har vi da kort om norsk pluss kort botid. Og her ser dere at vi har mange forskjellige kapitler, og vi har også gjennomgang av eventyr, lyrikk og noveller og bilder og så videre. Og det må man lære seg på videregående skole, fortelle posisjon, analyse. Men disse kapitlene da litt annerledes og kanskje mer krevende enn de som akkurat har vist. Fordi det mye mer begreper, altså det mye lengre tekster. Det utdrag fra en lyrikk, for eksempel Andre Bjerke her og sånn, og Øverland, men det mye lengre fagtekster. Og så jobber man med de fagtekstene, disse begrepene, med lange oppgaver hvor man jobber med vokabularet. Altså, de lyriske tekster uttrykker ofte følelser. Så her det opp på et høyere nivå når det gjelder begreper. Det også en måte å jobbe på med begrepene på, men det mer krevende, et høyere nivå, et B2-nivå, en rebell, en opprører. Så jeg tror at på mange av kursene så har ikke elevene kanskje kommet så langt at de kan så lett gjøre disse oppgavene, fordi mange av elevene våre kommer inn i videregående og i grunnskolen, mens de fortsatt bare har A2 B1 i norsk. Og her kan de som har kommet har et høyere nivå på en utfordring og svare på oppgaver, og også altså vi gjennomgår. Og her det virkemidler også, ser dere, lyriske virkemidler. Og det mange tekster. Men det ikke noen bilder,
Og så det da, og så vi jobber med rekkefølgen av diktene. Og vi jobber med forståelse. Her det altså grafiske virkemidler, det interessant. Sånn at jeg tror at det kan være en veldig god idé kanskje å bruke norsk pluss nivå 3 først, og så bruke dette læremidlet etterpå. Men det vi kan si også at hvis du gjennom hele dette læremidlet og klarer det, så vil de ha et veldig, de vil ha en veldig god faglig ballast for å klare seg, fordi det veldig omfattende. Og det, som dere ser, så det også andre kapitler her. Noveller, fortellemåte, fortelleposisjon. Så de går litt videre med å se på synsvinkel og så videre i disse kapitlene. Så dere kan jo be om prøvetilgang på begge to, så kan dere se hva dere synes passer best for deres elever.